Jeg er Line Margrethe, og i dag er det shoot. Det er kampanjeshoot for iDefine-kampanjen. De tre ordene jeg har valgt er kjærlighet, mot og positivitet. Og det er tre ord som er viktige for meg å ha i livet, som er på en måte et motto, men samtidig som man må alltid jobbe for å ha det, samtidig som jeg ønsker at alle andre også skal ha det. Jeg ønsker å bringe det til andre. For det gjør livet, tror jeg, lettere. Det første ordet er kjærlighet. Jeg vil vel si at verden trenger kjærlighet. Alle trenger kjærlighet. Uten kjærlighet så vær igjen da, på en måte. Og det er det største vi har i verden. Det er kjærlighet, og det blir brukt alt for lite. Det andre ordet er mot. Og for meg så er... Jeg føler meg modig. Men selv jeg som føler meg modig, må også innimellom hente det i meg selv. Fordi alle har dager hvor man er mer sårbar enn andre, eller blir stilt i nye situasjoner som kan være skumle. Og det er også kanskje det jeg ønsker mest for andre, fordi hvis man er usikker, så er det så smertefullt da. Så jeg føler med mot, så tør man å bane sin egen vei, og man tør å ta de sjansene. Man skal ikke tvile. Man skal bare, ja, ha mot. Det tredje ordet er positivitet. Jeg føler jeg er veldig positiv. Og positivitet gir en enorm, hva skal man si, drive, liksom. Hvis man er positiv, så er det en ekstrem styrke, fordi man klarer å snu de fleste situasjoner. Og hvis man bare legger godvilja til og ikke svartmaler, så alt går mye bedre hvis man er positiv. Fordi hvis man faller ned i det negative hullet, så blir alt også negativt. Så jeg mener vi må på den positive veien, da. Kanskje iDefine love? Eller iDefine courage? Er sånn, ja. Men en av de to. Altså, jeg føler jeg får lov til å være med på noe veldig stort og betydningsfullt, da. Jeg får lov til å vise mine ord, hva som jeg mener er viktig i livet generelt og i verden. Hva jeg mener alle trenger litt mer av. Så sånn sett så synes jeg det er veldig stort, fordi jeg tenker at jeg får lov til å liksom vise dette budskapet til så mange mennesker. Så ja, jeg er ganske ydmyk for å få lov til å være en del av denne kampanjen.